Velkommen skal du være til Alta. I dag skal vi ut og kjøre nesten 15 år gammel turbuss, og se der, den ser jo helt ny ut den dag i dag. Dette er Van Hool T916 Astron. Hjertelig velkommen ombord til Van Hool. Dette her er en T916 Astron, og denne her er bygd i 2009. Det er på ingen måte en helt ny buss vi er ute og kjører i dag, selv om bussen ser og er helt strøken. Den er altså så velholdt, og den er kontant og god å kjøre, og innvendig så ser setene nesten helt ubrukte og nye ut. Vi er ute og kjører i Alta. Det er en deilig vårdag her, og snøen laver ned fra himmelen, og vi nærmer oss 1. mai. Dette her er helt utrolig at det aldri blir ordentlig vår her oppe, men det som er gøy med nord, at når det først blir vår, så er det plutselig sommer. Så de rekker liksom aldri den vårparten. Her er det 2 årstider. Det er enten heftig vinter eller kjempesommer. Denne bussen den har 55 sitteplasser, og setene er veldig komfortable. Bussen har en MAN-motor, og den yter 430 hestekrefter, og den er altså så stillegående, denne her bussen. Det er nesten ikke en lyd å oppdrive, og den er altså så komfortabel å sitte og kjøre. Girkassen er en tidlig utgave av ZF Astronic, og dette her er jo den gamle utgaven av ZF som virkelig tar seg tid. Nå skal vi inn i en rundkjøring, en av de mange trange, talentløse rundkjøringene her i Alta, og da er bussen svært treig med å komme opp i fart igjen når du har kommet ut av rundkjøringen og er klar til å akselerere igjen. Men på landeveikjøring så er kassa ekstremt god, så hvis du har god tid og ikke har noe å stresse etter, så kan du bruke denne kassa her med svært god samvittighet. En ting jeg reagerer på med denne her gamle ZF Astronic-kassa er at den står veldig ustrategisk plassert i forhold til når jeg som fører ønsker å gå inn og ut av førerplassen. Den er veldig grei når jeg sitter her og god å jobbe med, og stor, og du føler deg som en ordentlig god lastebilsjåfør, men om jeg skal løpe ut av bussen, så kommer den i veien for i hvert fall mine veldig lange lår. Så den er litt upraktisk, men dette her er jo forbedret i de nyere modellene, nå som girkassen har kommet opp på dashbordet med en hendel her på rattet. Denne bussen den er 13,2 meter lang og er 3,80 meter høy, og så har den en fantastisk god svingradius da den er på 3 aksler. Den går trill rundt husehjørner, og den er en fryd å kjøre i på kupert terreng med mye svinger. Og nå ligger vi og kjører på en god landevei, og den flyter ekstremt godt, og samarbeidet her med motor og retarder og komforten og fjæringen på denne bussen her er veldig bra. Arctic Tours har jo et klima i Alta som er ekstremt utfordrende. Det kan bli grisekaldt her i nord, og denne her bussen her er veldig god og varm selv på vinteren. Jeg har selv vært og kjørt buss med passasjerer her i nord på en kald vinterdag, og så slo været om. Og da sto jeg på Scandic i Alta, og så ble det plutselig nullføre og regn på det. Og det fryste opp, og vi kunne ikke kjøre en meter, for dette ble helt kriseglatt her oppe. Så Alta har et veldig spennende og utfordrende klima, og disse her bussene her får virkelig prøvd seg både på glatt og på kaldt klima. Førsteinntrykket av føremiljøet her vil jeg jo si er ganske likt som de Van Hool-bussene som faktisk produseres den dag i dag. Her fremme så har vi et dashbord. Det er det samme som vi kjenner igjen fra de bussene som ruller og går i dag. Vi har et speedometer, vi har en turteller, en dieselmåler og en temperaturmåler. Det er de fysiske målerne vi har. Og så har vi da en skjerm med ulike menyknapper og indekser, så du får beskjeder om det er noen feilmeldinger eller annet. På venstre siden av rattstammen så har vi blinklysene og vindusviskeren, og på høyre siden så har vi da en retarder. Den er veldig funksjonell og god å bruke, og den har 4 hakk.
Jeg synes sikten god. Van Hool har jo en enormt stor frontrute, og her har du altså panoramautsikt til verden som venter foran deg. Her er det ikke noe skiltkasse installert, så her får du også enda en god del centimeter opp, og det vil også gagne passasjerene som sitter bak i bussen. De vil få et større synsfelt fremover, både for sjåfør og passasjer. Til siden så har jeg god sikt både til høyre, det er et godt stort sidevindu i frontdøra, og så har vi også enormt stort fint vindu her på venstre siden, med et elektrisk vindu som jeg kan dra ned hvis jeg vil hilse på en kollega eller betale en bompenge, som kanskje ikke man gjør lenger, men som man gjorde i 2009. Jeg har gode speil på høyre og venstre side, jeg har vidvinkelspeil på begge sider. Det eneste jeg på en måte reagerer på er at venstre speilet sitter litt grann bak A-stolpen. Jeg vet ikke om det handler om min plassering av setet, eller om det faktisk er noe som er et problem, for jeg synes jeg mister faktisk litt av speilet på venstre siden, så jeg mister litt av synsfeltet der ute. Det kan jo godt hende at det endret seg på de nyere modellene, men akkurat her så likte jeg ikke at jeg mistet synsfeltet på den. Velkommen skal dere være til Magnes tekniske hjørne. Normalt er det jo Toms tid til å briljere med sine tekniske genikunnskaper på bussen, men han hadde bedre ting å gjøre. Han hadde både familie og jobb, kalte han det vel, så da får jeg ta meg av det tekniske hjørnet her i dag. Selv om dette her er en 2009-modell, så kjenner vi veldig godt igjen fronten fra de Van Hool-bussene som fortsatt produseres i dag. Vi har disse litt rundere frontlyktene her, og det store, klassiske blinklyset rett over frontlyktene. Og her fremme så har vi en vippeluke, og her fremme så har vi også et reservedekk som ligger på lur om uhellet skulle være ute med en punktering. Og helt øverst på frontruta så har du også en tredje vindusvisker som gjør at passasjeren også kan se godt fremover. Her fremme så har vi framdøren på bussen. Åpnes enkelt med et trykk her. Bruker litt tid på å komme ut. Her har vi innsteget. Kanskje litt i det trange laget. Vi ser at guidestolen er presset ganske langt fram, sånn at du får litt trangere plass til å komme inn. Men når vi først nevner guidestolen, så synes jeg guiden her har ivaretatt en god arbeidsplass, og denne her bussen er bygd på den tiden guiden satt i fokus. Her har du et bord til guiden, du har en god mikrofon, og du har koppeholder og plass for guiden til å kunne boltre seg. La oss lukke døren og ta en titt på denne døren vi har her. Her er det nemlig en sovekabin for sjåfør. Og beveger vi oss over hit, så har vi et stort og fint rom over framakselen, hvor du kan legge alt fra utstyr, vaskeutstyr, kjettinger, altså ting som du har behov for å bruke til bussen, eller egen sjåførbagasje. Se på den fine isbjørnen. Bagasjeplassen på de bussene her er helt formidable. Du har et stort hovedrom, og så har du også opphøyd et lite rom, sånn at du kan legge bagasje også i høyden og stable det ordentlig og fint, så du slipper å drive og hele tiden ødelegge ryggen din på å løfte opp de store bagene som skal på toppen av de andre. Bakdøra, den er bred og fin og godt innsteg, og så har du da ganske mange trapper opp, og på høyre siden her så har vi da bussens toalett, som er låst. Her over bakakselen så har du også god plass til å oppbevare for eksempel kjettinger eller kunstgress, som de også har her inne. Dette her kan være hva som helst som er av personlige eiendeler eller bussens nytteverdi. Og som Tom bruker å si, her er den, kraftpakken, en motor i Framan. Og er du ute etter ordentlig god bagasjeplass, ja, da er det bare å ta et øyeblikk og se på dette her. Dieseltanken, den finner du rett over drivakselen, altså den andre akslingen på bussen, og det er tilgang til den fra begge sider, både høyre og venstre. Her fremme så har du en luke hvor det er mulig å fylle på spylevæske, du har også batterikassen, og her er da også andre siden av sovekabinen. Det var alt fra Magnes tekniske hjørne. Vi kjører litt til, for dette her er en buss jeg ikke klarer å sette helt ifra meg. Nå kjører vi oppover en bakke, og vi merker jo det at dette her er jo en litt eldre buss, og vi har bare 430 hestekrefter i bussen, og det er ikke noe sånn veldig sparkekraft i denne her. Men den er altså så komfortabel, og den går og går og går, og det er altså en fryd å sitte her og kjøre en snart 13 år gammel buss som virkelig holder seg utrolig godt. Det hjelper jo også da med at denne her bussen har gått i Alta og har blitt godt servet og tatt vare på av Arctic Tours, som har eid denne her bussen i hele sin karriere. Og her har den også ikke de forholdene som gjør at den ruster veldig lett. Så her har du virkelig et miljø og et område og også et system som tar vare på bussen, som gjør at bussen holder seg ekstremt lenge. Og det ser du også når du ser inn i setene bakover her. Det er velholdt,
og det er kvalitet. Ønsker du å justere rattet på bussen, så har du en knapp her på venstre side. Da kan du justere rattet sånn som du vil, men du har ikke alle mulige måter å justere et ratt på en Van Hool på. Du kan justere den litt fra opp og ned og frem og tilbake, men du har ikke den heljusteringen sånn som du har på for eksempel en Volvo, som er ekstremt god å justere rattet på. Denne bussen har 2 spektakulære 1000-metere her på taket. Det er faktisk innfelt på innsiden av frontruten, og dette her er det faktisk han som drifter og eier bussen i dag, Ernst Rune, som har designet, og veldig praktisk, fordi hvis du skal bytte en lampe på taket, så har du bare et lite deksel, du skrur av med 4 skruer, og vips, så har du tilgang til disse her lampene. Og det gir et veldig, veldig godt lys, både på vinterføre og inne i tunneler, så dette her er en god løsning for Arctic Tours. Tusen takk for at du så filmen her i dag, og om du liker det du ser, så klikk på knappen her nede. Den heter abonner, og da får du med deg alt som skjer på Bussmagasinet sine sider i fremtiden. Vi ses i en annen buss, på en annen plass. Ha en god dag.